Kamerarulle. Det er bra, Camilla. Ok, jeg skal hjelpe deg. Andreas, hva føler du nå? Jeg føler en veldig stor smerte i tåa mi. Nei, tommeren. Og jeg føler at du burde slutte å filme nå. Det er veldig mulig å komme seg opp igjen etter det. Au, jeg har vondt fingrene. Jeg er på vei for å dra deg opp, Camilla. Gjør deg med nå. Åh, enda bedre. Nå fikk jeg snø nå. Ja. Skal vi ha fattet å filme? Ja. Herregud, hvor jeg fikk i går. Altså, jeg skulle bare reise meg opp, og så var det boing. Mille, du kan sikkert kaste av den filmen. Hæ? Ja, skal jeg ha ut på ryggen? Ja. Jeg kan ta det. Er du med, Simon? Ja, nå kjenner vi. Er du med, Simen? Kom an! Jep! Skal jeg filme reilen? Ja, det kan du vel. Ok. Du følger etter meg, da. Ja, ja, bare se. Ok. Ja. Kanskje jeg har lyst til å se. Den er på 4,5 minutter. Ja. Ok, nå avslutter jeg.